Her skal en deltaker fra hvert lag plasseres i denne stolen og peppres med spørsmål i 40 sekunder, og så får man altså poeng for hvert rette svar, og det er laget som ligger under som begynner her. Ja, og her har dere jo mulighet til å grafse med dere masse poeng. I dag så skal det handle om politikere, så det gjelder for Astrid og Wasim å finne ut da hvem skal ut og under press i denne stolen. Lahlum kan jo politikere. Lahlum kan alle, ja. Det spiller ikke noe om hvem som går, så det. Du kan gå. Ok, drit og dra. Bra det, Astrid. I dag så skal det altså handle om politikere. Jeg sier et navn, og svaret er et politisk parti. Hvis du ikke vet svaret, så kan du si pass, og det gjelder å være kjapp, og heller kanskje gjette noe enn ingenting. For eksempel, hvis jeg sier Erna Solberg, sier du? Høyre. Ikke sant? Er du klar? Jep. Nikolai Astrup. Høyre. Abraham Lincoln. Pass. Geir Pollestad. Pass. Olaug Bollestad. KrF. Lan Marie Berg. MDG. Fabian Stang. Høyre. Johan Golden. Pass. Marine Le Pen. Pass. Bjørnar Moxnes. Rødt. Mazyar Keshvari. Pass. Masud Gharahkhani. Pass. Vidkun Quisling. Nasjonal Samling. Dag Terje Andersen. Pass. Steinar Bastesen. FIS. Kystpartiet. Jan Bøhler. AP. Wow! Sterkt! Sterkt! Ja, det der var ikke gærent. Dere klarte altså 8 riktige. Ja, ja. Og det betyr det at du knappet inn på hele ledelsen som de hadde. Ja. Og det er nå uavgjort. Ja. Stillingen er 17-17. Klarer Hans Olav å slå dette? Det er spørsmålet. Kan jeg bare spørre, var det helt opplagt at det var du som skulle ut i stolen og ikke Karo? Nei, folk hjemme regnet vel med at det var helt åpenbart, men det var det faktisk ikke, fordi Karo er såpass mye raskere enn meg. At dette er i utgangspunktet en øvelse som passer mye bedre for henne enn meg. Hun er jo mye mer vant til også på håndballbanen å spille med stort press på noen sekunder og sånt. Og sånn, det er et emne som passer meg veldig godt, men det er en øvelse med flest mulig svar på noen få sekunder som passer meg veldig dårlig. Ikke sant? Og så får vi bare se hvordan det da blir, og jeg synes jo at 8, som det ble sagt at Astrid hadde kart her, hørte ut som et veldig godt resultat. Er du klar? Jeg blir jo ikke mer klar enn jeg er, får vi si. Nikolai Astrup. Høyre. Abraham Lincoln. Republikanerne. Geir Pollestad. Senterpartiet. Olaug Bollestad. KrF. Lan Marie Berg. MDG. Fabian Stang. Høyre. Johan Golden. Det politiske parti. Marine Le Pen. Front Nasjonal. Bjørnar Moxnes. Rødt. Mazyar Keshvari. FRP. Masud Gharahkhani. Pass. Vidkun Quisling. NS. Dag Terje Andersen. AP. Steinar Bastesen. Kystpartiet. Jan Bøhler. AP. Anders Lange. FRP eller Anders Langes parti, til nedsatte skatter og avgifter og så videre. Ja. Afshan. Jeg går inn til Karo igjen. Dette var bra levert. Hans Olav Lahlum var usikker på om han ville takle presset. Det gjorde han. Dere klarte altså, eller du klarte, Hans Olav, 15 riktige. Sånn at dere nå går opp i 32 poeng. Stillingen er 32-17. Hvert poeng teller her, ikke sant? Det er mange programmer. Ja. Du skal ikke si at alt kan skje, men mye kan skje. Det går absolutt an å pynte på tallene her. Vi skal bare kjapt gå gjennom den ene. For det var sånn at du svarte på alle du rakk, Hans Olav. Og hadde riktig svar på alle. Men det var en du sa pass på. Ja. Og det var Masud Gharahkhani. Ja, den var jeg var rett og slett for usikker og kom til at da var det bedre å si pass enn å begynne å vikle seg inn et resonemang. Så ja. Helt riktig, Wasim. Han sitter altså på Stortinget for AP og er leder for APs migrasjonsutvalg. Ja, nemlig. Ja.